Når Lars-Erik tropper opp på storbandøving, så er reaksjonen som forventet. Det er som å slippe løs en 7-åring med sukkerkikk inn i et hoppeslott. Det er mye energi og lekenhet som skal ut. Lars-Erik fikk virkelig levd ut sin drøm om å være countryartist da han fremførte Garth Brooks låta The Dancer. Jeg tror at Plumbo-gutta de skjelver i buksene nå, for du er jo countryartist. Hei. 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 Bra. Hyggelig at du kunne komme da. Jo, takk for det. Så flott. Hva har du tenkt å synge for oss? Jeg har valgt å synge en Stevie Wonder-låt, Sir Duke. Jeg kom jo inn og begynte å synge showet, sant? Og armer og bein høyt og lavt. Det blir veldig forstyrrende, altså. Så her er det snakk om å gjøre det med litt eleganse og være litt finesse. Nå skal vi bare ha små bevegelser. Marikken, hyggelig. Lars-Erik. Er du klar for å danse litt? Ja, for jeg har fått beskjed av min mentor Jens at jeg skal være litt stilig. Ja, det er planen også. Ja. Vi kjører. Ja, vi får se da. Jeg blir så ivrig og altså går så fort. Men ja, du skal bare være kul og fortsatt ha trinna i beina. Jeg skal prøve å holde igjen energibunten. Få på dressen og sleiken og sånn også. Så jeg lover å være kul. Du koset deg. Åh, deilig, ikke? Det var... jeg grugleda meg nå. Ja. Men jeg koset meg skikkelig. Ja, jeg så det, Thomas, ja. Hva sier en velkledd rocker til en annen velkledd rocker?
Nei, jeg må si som alltid, du kommer ut, du synger rent og det sikkert, og du liksom på scenen, det ikke noe tvil om at du skal være der. Savner kanskje litt spretten til Stevie Wonder i stemmen, men det klart, Stevie Wonder ikke hvem som helst, og det egentlig den tilhører og kanskje litt han, men du, jeg synes du gjør en bra gjennomgang. Jeg hadde kanskje ønsket at du hadde kanskje valgt en eldre storbandlåt, sånn personlig, en som ikke hadde liksom, det disco-groove som denne låta har, men for all del, en bra gjennomgang, men... Kanskje en litt annen låt, kanskje man kunne ha vågd noe litt mer og liksom vist kanskje en litt annen side. For jeg synes dette kanskje henger litt over i funk-sjangeren også på en måte, selv om det en stor bandlåt. Men bra jobba, Lars. Jens, på øving så fokuserte du på finesse, eleganse. Fikk du det du ville ha? Ja, så for meg så noe av det folk tror at energi å løpe rundt og være helt superball og sprette og hoppe og kjoe og hei. For meg ikke det energi det helt tatt. For meg energien det å kanalisere det og få det gjennom nåløyet på, med små og velvalgte plasserte ting. Og det synes jeg for det første, så synes jeg i forhold til første gang du prøvde nummeret på øvingslokalet, i forhold til hva jeg har sett nå, så det 95% utvikling, og det sånt liker vi. Det er bra. Og det fremdeles mer å hente der. Det ikke noen tvil om at det finnes noen flere prosenter å ta der. Litt enig med Sidemann her om at låta vel kanskje litt i trauste laget. Alle kjenner den, og det veldig hyggelig det, men jeg tror du har mer å vise til i denne sjangeren her, enn det kanskje denne låta gir deg anledning til. Så låtvalget litt enig med at det vi kunne kanskje funnet noe annet. Hadde vært spennende å sett i en annen setting hvordan du hadde gjort det. Lars-Erik, du tok jo rett og slett fyr på øving. Ja, jeg gjorde det. Var det vanskelig å holde igjen? Ja, det veldig vanskelig når jeg vant til å kjøre freestyle, som jo opp og ned og bort og frem og høyt og lavt. Ja. Men det var gøy. Det var veldig gøy. Du, det går rykter om at du virkelig har satt deg inn i storbandsjangeren denne uka. Hva har du gjort? Jeg har boket meg et hotellrom. Jeg prøvde å leve som Frank Sinatra da. Jeg boket meg hotellrom, gikk i barn, møtte Rune Rudberg, bare for å få inn damene. Og vi kjøpte en flaske champis, det gikk par glass. Så det startet liksom med eleganse? Ja, det startet med eleganse. Ja. Høystedt, champis, men det gikk fort over til pappkrus og karsk. Det gjorde det. Det jo Rune Rudberg. Du, når du ferdig her, så skal du rett til Norges Las Vegas Hamar. Ja, det skal jeg. Rett fra sending til... Til Vikingskipet og Ole Ivars 50-årsjubileum. Jeg slipper å skifte, så jeg klampen i bånd. Det blir vel ikke eleganse der, eller? Nei. Nei. Nei, nei. Jo, på en måte blir det. Ja. Ja. På hvilken måte? På min måte. På din måte. Vi slutter der. En applaus for Lars-Erik og danserne fra Crate.